Femte forelesning i IB 101 Web og media. Hvis vi tar og sjekker ut planen vår, så ser vi at nå er vi endelig, som jeg lovte sist, ferdig med mer og enda mer om Drupal. Nå skal vi prate om HTML og CSS. Og vi bruker bare en time på å gjennomgå det, men det er referanser til masse gode kilder hvor dere kan lære mer. Og det er essensielt, hvis man skal holde på med webutvikling, at man skjønner hva den HTML-koden gjør. Når dere sitter i Drupal, så har dere jo alle sammen aktivert komplett HTML, eller full HTML, sånn som dere får opp verktøylinja og kan skrive som tilsvarende Word. Men med en gang dere skal begynne å tilpasse maler, om det nå er i WordPress, eller Drupal, eller Joomla, så kommer dere ingen vei uten å kunne HTML og CSS. Dere trenger ikke være eksperter, men dere må skjønne hvordan det fungerer. Så det er målet i dag. Så jeg skal prate veldig lite og vise veldig mye, og så skal jeg kjefte eller oppmuntre dere til å bruke Word på en bedre måte. Og nå håper jeg selvfølgelig at det er helt bortkastet, men jeg har kolleger som fortsatt misbruker Word i stor stil. Og det er vi ikke noe glad for. Vi som vet at Word egentlig er et greit verktøy. Anyway, så vi skal bare kort gjennom HTML og CSS. Så vi kan starte med hva det står for. Så HT står for hypertext, som rett og slett bare er et tekstformat for hyperlenka dokumenter. Altså dokumenter som er lenka sammen på nett. Og det dokumentformatet, det ble funnet opp samtidig med HTTP, protokollen for å utveksle nettsidene, så de går hånd i hanske. Og det var selvfølgelig han Tim Berners-Lee når han var på CERN som lagde det her for forskere som skulle dele sine siste funn. ML da, det står for Markup Language. Så L-en er nesten alltid Language, og M-en er nesten alltid Markup. Det finnes masse sånne språk, hvor kanskje XML er det mest kjente, som står for Extensible Markup Language. Og så har vi masse artige som YAML, altså YAML, Yet Another Markup Language. Altså du vet, IT-folk, de har dårlig humor. Så går noe greia. Men det her er da markup, markeringsspråk, for å lage dokumenter som er lenka sammen. Og markering, det betyr rett og slett at du bruker tagger eller nøkkelord for å markere hva teksten din betyr, hva slags mening den har. Så hvis du har en overskrift, så tagger du den eller merker den som en overskrift. Hvis det er et avsnitt, så tagger du den som det, og så videre. Og det her er, ja, det er essensielt at hvis du skal bruke HTML riktig, så skal du tagge ting sånn som det gir mening. Så lager du en tabell, så tagger du det som en tabell. Er det et avsnitt, så tagger du det som et avsnitt. Og vi skal selvfølgelig da lære oss det her etterpå. Og vi skal se at det samme gjelder for Word, hvis man bruker Word riktig. Så hva er CSS da? Jo, den er ikke så lett å gjette, men den siste S-en, de to siste S-ene, er Style Sheets, eller Stilark. Så det skjønner dere. Stil, det betyr det samme som utseende. Så stilark, det er et dokument som beskriver utseende. Og C-en, den er mye, mye verre. Den står for cascading. Og det har med noe på hvordan reglene i stilarket ditt blir brukt. Så stilarka kan arve hverandre. Så en ting som du skal vite med en gang, at i nettleseren din så er det et user style sheet som styrer standarden hvordan nettleseren skal tolke et avsnitt hvis nettsida selv ikke sier noe om det. Så hvis man er ordentlig nørdete, det har jeg aldri gjort, så ille er jeg ikke, men hvis man er ordentlig nørdete, så kan man da gå inn i innstillingene til nettleseren og overstyre standardoppstillingen, sånn så du får fargene til MFK på overskriftene, eller whatever du har lyst til å ha, som standard. Men hvis da nettsida har bestemt noen andre farger, så vil det overstyre det som ligger i ditt user style sheet. Men poenget er at det er masse nivåer der hvor du kan arve nedover. Og det er det som gjør det her utrolig fleksibelt. Det her kommer det masse lenker til i løpet av presentasjonen.
Men nå det på tide å hoppe til Word med en gang. Skal vi se om vi har et Word-dokument her. Skal vi se, vi kan... Nei, vi kan ha det sånn, det greit. Zoome litt. Hvis jeg ikke går opp og ned, så det ikke så lett å se hva det her er. Det ser jo ut som hvis jeg hadde spurt dere, og dere ikke ser nøye etter, så ser det her ut som, i hvert fall i standard utseende til Word, så det overskrift, kanskje på nivå 1. Og her har vi overskrift på nivå 2. Og jeg har, for å gjøre det enkelt for dere, så har jeg satt inn ett tall og to tall her, sånn at vi helt sikre. Det som dere kanskje har merkt til når vi skyndte oss oppover her, at den der, hvis du ser hvordan den tagget, så står det normal der. Altså det bare et avsnitt. Hvis jeg går opp til den, så står det heading 1. Så det veldig, veldig mange gjør i Word, det at de skriver en overskrift, så markerer de teksten, så sier de at den skal være feit, punkt 16 kanskje, en annen skrifttype, for at de synes det finere der, og så kanskje en annen farge. Og det gjør de er veldig gode til det her, så de får det faktisk til å se helt likt ut. Men det der har... Det ingen av dere som gjør det. Veldig bra. Det der har åpenbare ulemper. Fordi at Word også bryr seg om mening. Så Word skjønner at det som du har tagget som heading 1, det faktisk en overskrift som organiserer dokumentet ditt. Og det som tagget som... og så videre. Så... Og hvor brukes, bare for å motivere litt, da, hvor brukes det her i Word? Det ene er jo selvfølgelig hvis du slår på navigasjonspane. Utrolig hendig måte å navigere gjennom dokumentet ditt på, hvor da avsnittene, heading 1, 2 og 3 og så videre, dukker opp her i et hierarki. Eller så kan du gå på outline view, som jeg synes er veldig, veldig fin. Da får du de plussene her, også nok en elegant måte å navigere gjennom Word på. Og dere ser at de her som, hvor jeg bare har formatert det så det ligner på H1, det er bare et avsnitt, ja, med en kulepunkt foran. Det er ikke noe pluss foran det som vi kan drive og slå inn og ut. Og her kan du dra av, ja, dere har vært borte der, ikke sant? Her kan du dra avsnittet og reorganisere hele dokumentet ditt. Ok, så det der har med navigeringen å gjøre. Den andre åpenbare tingen du kan gjøre er selvfølgelig å sette inn Table of Contents. Vi kan bare gjøre det for en gang. Dere skal sikkert gjøre det her 14 ganger i løpet av et eller annet. Hvis jeg traff noe da. Ja, der kom en gitt. Og dere er vant til det her Table of Contents fra videregående, at de oppdaterer seg veldig fint hvis du ikke har juksa lenger oppe. En annen ting som er innmari kult med Word er at du kan bruke Word til å generere andre ting med struktur. Så, og så hvis man da av den typen som faktisk synes at utseendet er innmari viktig, altså jeg bryr meg ikke om det, jeg bruker standardmalen til Word, og da vet jeg at sånn ser det ut. Men hvis du nå skulle ønske å ha at alle H2 var, hva skal vi ha da? Grønn er jo en fin farge, og kanskje at den skal være enda større. Hvis du nå skulle ønske at alle sammen skulle ha den fargen, så vet du det at når man høyreklikker på stilen, så kan du for eksempel oppdatere alle headingene til å ha den samme grønnfargen som jeg hadde der. Og da ser dere noe som avslører alle de som jukser, at de her to som var faktisk tagget som overskrifter, de ble grønne og fine, de. Men den jukseoverskriften i midten der, den ble stående sånn som den var. Så motivasjonen min er at det som jeg på en måte tvinger dere til å gjøre i HTML, det burde alle gjøre i Word også. Og hvis man gjør sånn som det er hele tiden, så er Word et bra verktøy. Hvis du ikke holder på sånn, og du skriver et litt lengre dokument, så går det er dårlig. Det gjør ikke det at du overlever, men du blir en immer mye bedre bruker av verktøyet hvis du faktisk bruker det som er mulig. Ok? Aldri slurve vi Word. Samme hvor kort det er. Vær snill og flinke. Ja, det er bra. Sånn, litt pensum. Her er jo, liksom, hvis du er vant til å lese på engelsk, og det er veldig mange av dere som synes det er helt greit, null problem, så skal dere ikke lese det første lenka der. Men det er rett og slett en kort introduksjon for de som synes norsk er veldig behagelig. Og det er et eldgammelt kurs, sikkert fra 2002 eller noe sånt. Men man må huske på at HTML da er fra tidlig 90-tallet, så det går bra.
Det holder fortsatt. Hvis du har lyst til å lese litt om CSS også på norsk, så det enda en referanse til, jeg tror det enda eldre, på slutten av 90-tallet kanskje. Men han som har skrevet det en meget oppadgående fyr, som kanskje klarer å beskrive det bedre enn andre gjør. Hvis du ikke er opptatt av norsk, så ser du altså bort fra de der to, og så prøver du, går du inn på en av de to her lenkene. Skal vi gå inn på den, kanskje? Og da, hvis vi er heldige, så kommer den. Ja, nå har jeg logget inn, så da ser det litt annerledes. Nei, det er ikke noe. Så her er det 5 lenker som er tagget for kurset vårt, som er spesielt viktige. Og de dukker opp senere i presentasjonen nå, men vi kan ta dem med en gang. Den øverste er SitePoint sin HTML-referanse. Den er oppdatert i 2014, så den er ikke så ille. Så er det en favoritt hos veldig mange. Det er W3 Schools. Den er helt grei. Altså det betyr, jeg synes av og til at den er litt enkel, samtidig så er den innmari brukervennlig. Og du kan teste tingene, så har du lyst til å teste hvordan en oversikt fungerer, så kan du gjøre det der og da, og det er et ferdig eksempel for deg, og så videre. Så den er veldig god, selv om jeg ikke pleier å peke på den. Hvis du har lyst til å ha verktøy for å prøve ut HTML og CSS sammen i nettleseren, altså uten at du trenger å starte opp Notepad++ og tenke på alt det her, så kan du bruke en av de her to. CSS Desk, den tar da bare HTML og CSS. Kjempefin. Hvis du trenger mer, så bruker du JS Fiddle. Det som er kult med JS Fiddle er ikke bare at den støtter JavaScript, men den støtter også JavaScript rammeverk. Så hvis dere googler litt, så vil dere oppdage at et av de mest kjente rammeverka for eksempel er jQuery, og det er da støttet i JS Fiddle. Så hvis dere finner en kodesnutt på nett som dere har lyst til å teste, så kan dere teste det i den. Og hvis dere til slutt er litt nørdete, så kan dere da sjekke om det dere skriver er gyldig nede på validatoren til World Wide Web Consortium. Den der W3 Schools er ikke i den samme gjengen. Altså. Så den W3C, som altså er World Wide Web Consortium, det er da en organisasjon som jobber for HTML-standarden og webstandarder generelt, mens W3 Schools er vel et firma som har overlevd i mange, mange år, så de har vel fått en reklamemodell som er relativt grei. Da. Hvorfor bryr vi oss om gyldighet? Jo, det er, altså når du sitter og klikker i Word, så klarer ikke du lage noe som er ugyldig, for det er Word som bestemmer hva du skal putte inn. Men når du setter deg ned for hånd og skriver HTML, så kan du bryte standarden. Så hva gjør nettleseren da når du har skrevet noe som ikke gir mening? Ja, da har han 2 valg. Det nettleseren gjør, det er å være snill med dere, så han gjetter. Så bare ta et eksempel. Vi har ikke sett. Dette ser ikke dere som er på opptak, men det går bra for det. Vi skal lage et avsnitt. Vi kommer tilbake til taggene etterpå, men mindre enn, og så bokstaven P, og så større enn. Det er en starttag. Og den samme, men med en skråstrekk før bokstaven. Det er start og slutt, og inni her, hvis du putter noe imellom der, så blir det da et avsnitt. P-en står for paragraph. Og det her er ikke vanskelig. Alle sammen skjønner det her med en gang, at da starter avsnittet der, og så slutter det der. Ikke noe vanskelig, du sier fra hva det er. Hva hvis du da slurver litt? Du skriver H1 på starttaggen, og så beholder du P bak her. Ikke sant? Du starter en overskrift der, og så avslutter du et avsnitt der. Enig at dette gir ikke mening. Dette er ugyldig, for du starter noe der og slutter noe annet der borte. Så da, det nettleseren gjør, det er at han gjetter, og hvis vi prøver det her etterpå, så vil jeg tro at han gjetter på at det er en overskrift H1, men du kan aldri være sikker, og andre verktøy, de vil da bare stoppe, fordi at det ikke er gyldig. Derfor så har de validatorer som kan sjekke det på forhånd for deg, sånn at du faktisk vet at det virker. Men i nettleseren, den godtar nesten alt, og det er litt kjedelig. Greit. Vi skal ta masse eksempler med tagger etterpå, men nå en kort intro. Det her kom det. Supert. Husker ikke alltid rekkefølgen.
Her en HTML-side. Her det ingenting vanskelig. Bare dere aksepterer at det her større og mindre enn tegnet, danner en tag. Så hvis vi begynner øverst, så står det HTML. Ja. Og så ser vi helt nederst, så står det HTML med skråstrek foran. Så det betyr at det som er mellom der, det er HTML. Du kunne egentlig ha droppet den taggen, men grunnen til at man har det er at man alltid liker å ha en tag som går rundt hele. Kall det en rot-tag. Og så har du to nivåer til da. Head og body. Og det her er ikke noe mystisk. Så head-biten, det er metadata om dokumentet ditt. Og den viktigste metadataen er titel. Og den titelen der som står der, ja, vi skal teste etterpå, men den er ikke så lett å finne igjen når du er i nettleseren. For det der er metadata. Nede i kroppen, det er det som vises i nettlesevinduet. Okay? Så alt du putter inn i body kommer i nettlesevinduet. Ofte så er det da sånn at titel og H1 på de to her matcher, behøver ikke være sånn, men H1 det er den øverste overskriften, og titel er da titteren på siden av de. De må ikke matche, men ofte så gjør de det. Dette er en minimal nettside som det er lov til å lage. Dette er en skal inneholde for at den er gyldig. Som altså har et hode med en titel og så en body. Når vi holder på nå, så holder vi jo på mest nede i bodyen, ikke sant? Det er jo der vi lager dokumentene, men oppe i head her så kan du angi en del andre ting. Du kan for eksempel angi hvilket tegnsett det er. Så hvis dere noen gang har problemer med at æ, ø og å ser rart ut, så betyr det at enten så har dere skrevet i latin 1, eller CP1252, og så prøver dere å vise det som UTF-8, eller omvendt. Og da kan dere fikse det ved å sette opp tegnsett her oppe med en metatag. Men vi skal ned her. Men dere skjønner poenget. Nick, hvis dere... Ja, det veldig, Så det, her, det er ikke vanskelig, bortsett fra at det er selvfølgelig mye kjappere i Word kanskje, og markere teksten og så klikke H1. Men ikke så himla mye, så lenge de her taggene her er korte og greie å skrive, så er det nesten like effektivt å skrive det her som å skrive i Word. Bortsett fra tabeller, for eksempel. Tabeller er himla mye lettere i Word enn i HTML. Så det vi skal gjøre nå, det er at vi skal ta litt om CSS, og så skal vi ta masse eksempler. Verktøy, det tror jeg vi har tatt alt sammen. Bortsett fra den første, som er nettleseren sitt utviklerverktøy, som ligger skjult bak F12, altså snarveien F12. Så det skal vi ta opp etterpå. Og de tre andre der har jeg jo pratet om allerede, når vi var i bokmerkene til kurset. Standarden, ja. Det har vi allerede nevnt, World Wide Web Consortium. Og standarden er selvfølgelig beskrevet av et langt tekstdokument, som sier hvordan de her taggene kan være nestet inni hverandre. Vi kan nå ta et eksempel. Vi ser, ja, det var litt tørr, men det går vel greit for det. Nå starter jeg altså en overskrift 1, mindre enn, og så H1, og så større enn, og så kommer da overskrift 1 for mor og skyld. Og så, det er ikke så farlig hvor du avslutter den. Kan ha gått avslutten her nede. Hvis du synes det er mer lesbart sånn da. Hvis jeg nå tar og putter i den avsnitt inni her, inni overskriften, da starter jeg med en P og så et avsnitt. Hvis jeg spør dere nå, hvem tror dere det er gyldig? Det var en som syntes det var flere. Nei, vi tror ikke det. Det gir ikke mening, gjør det? Å ha et avsnitt inni en overskrift. Nei, så det sier det dokumentet der. Det sier nettopp det at inni H1 så kan du ikke ha noe annet enn font-tag, for eksempel. Så det sier at du har ikke lov til å ha noe annen struktur inni der. Så du kan ikke ha noe P inni der, du kan heller ikke ha en annen H1, eller H2, eller H3, eller whatever. Den er definert, og det er beskrevet med
notasjon som ikke er så lett for oss, og hvis ikke vi er vant til det. Men det er en standard som nettleserne prøver å følge. Hvis vi har lyst til å lære oss HTML, så er nok den mest naturlige måten å bare begynne å skrive. Og så hvis man da kommer til table og synes det er veldig vanskelig, så googler man, ikke sant? HTML table, så får du opp lenka fra vtreskuls.com. Men hvis du er litt mer systematisk, så kan du bruke SitePoint, for eksempel, som en referanse. Og de deler opp tingene sine i den måten her, på en måte etter funksjonen da. Så det er en måte å lese det på. Så hvis vi tar struktur først, så bare som et eksempel, så er det ikke så veldig mye... Der kom det til slutt, ja. Det er ikke så veldig mye struktur i et HTML-dokument. Vi har allerede et H1. Nei, vi skal ikke kjøpe noen bøker nå. Så hva har vi her da? Skal vi zoome litt? Ja, ja, det kan vi gjøre. Så vi har H1 til H6. Word da, hvor mange nivåer har det? 3 er ofte standarden. Det er faktisk avhengig av malen som du bruker i Word, hva som er forhåndsdefinert. Men 2 og 3 er typisk på Word. I HTML så er det også det samme, ikke sant? Du bruker veldig sjeldent nivå 4, 5 og 6. Men du kan gjøre det hvis du vil. Så det danner strukturen i dokumentet ditt. Så har vi allerede snakket om P for paragraph. Og da trenger du egentlig ikke noe annet. Du trenger kanskje én ting som deler opp helt generelt i bokser eller områder. At det her hører sammen. Og det har de kalt div. D-I-V. Ja, vi skal ikke... Skal vi se om vi har den der oppe? Ja. Og den diven, den brukes immere mye. Den deler altså på en måte dokumentet opp i bokser. Og de boksene kan da ha forskjellige egenskaper, typisk utseende. Så når du ser en layout hvor du har bokser som ligger ved siden av hverandre, for eksempel 50-50% bredde, så er det en div som ligger der og deler det opp, og så er det stilarket som styrer det. Og har du to sånne bokser ved siden av hverandre, så vet vi at de detter under hverandre hvis du går på mobilen. Og det er grunnen til at vi har de. Resten av de her, sånn som break, for å lage et linjeskift, jo da, fint, men det er ikke noe essensielt. Men hvis du skal tvinge frem et linjeskift, så er det det du bruker. Og head har vi allerede sett, og HTML og P. Men det er egentlig P og div, og H1 til H6. Ok, det er struktur for oss. Lenker, det er bare ett element. Så har vi lister, og vi har bilder og tabeller. Jeg skal ikke klikke gjennom de, jeg gjør det heller med eksempler. Men dere kan ta opp den her hjemme hvis dere har lyst, og bla gjennom. CSS, stilark altså. Og det gir oss kun presentasjon. Så HTML, det var mening. Dette er en overskrift. Dette er et avsnitt. CSS forteller hvordan overskriften skal se ut. Jo, den skal være rød. Den skal være feit. Den skal være i 22 piksler. Avsnittet, jo, det skal være i 12 piksler. Og en annen fonttype. Så det styrer du med CSS. Og ute på nettet så ligger det utrolig mye gammel, dårlig HTML-kode som blander det her sammen. Og Word er en av de dummeste HTML-generatorene som finnes. Så dere må aldri bruke Word til å lage HTML. Det hjelper litt hvis dere sier Save as simplified HTML, eller forenklet HTML. Da vil Word være litt bedre. Men tar dere teksten fra Word og limer det inn i en publiseringsløsning, så får dere med utrolig mye stygg CSS. Minn meg på at vi skal snakke om boksmodellen etterpå. Jeg kommer sikkert til å glemme det. Men når du holder på med CSS, så er boksmodellen viktig å vite. Ja, veldig bra. Fikk dere en oppgave. Hvordan ser da et sånt regelsett ut? Jo. Dette tror jeg kanskje dere hadde skjønt uten at jeg hadde sagt noe. H1, det er navnet på elementet. Altså den starttaggen og sluttaggen, ikke sant? Så H1, det er et elementnavn. Og så kommer det da parenteser for å gruppere regelsettet sammen, og så kommer det så mange linjer nedover du vil ha. Og det er rett og slett egenskapene til det elementet som det står på. Så H1, det skal farge... Ja, så spørs det om dere kan sånne fargekoder.
Se, der helt sikkert rød. De to første rød, og de to neste grønn, og de to siste blå. Og den maksa på. Det går an å bare skrive rød, altså red. Greit. De der hekskodene der, de finner du selvfølgelig i tabeller på nett og sånn. Men hvis du vet at du skal ha standardfargene, så skriver du bare color, red, green, blue. Okay? Men det er når du virkelig har lyst til å ha akkurat den nyansen der, at du må få tak i de hekskodene. Font weight, bold. Det er jo feit skrift. Det skjønner dere også. Og så kan du da, for eksempel hvis du har lyst til å ha stort luft under overskriften, sånn som av og til er i Word, så kan du si noe om padding. At en padding bottom skal være 10 piksler. Så kan du si at fontfamilien skal være areal. Og så kan du si at kanskje bakgrunnen skal være en annen. For den, altså, du kan styre alt altså, hvordan det ser ut. Og det som da er poenget er at den regelen der, den gjelder for alle H1. Akkurat sånn som i Word, hvis jeg brukte det valget av at det var et overskrift, så kunne jeg skifte fargen på alle sammen. Dette vil jo ha den samme effekten at jeg skifter på alle sammen. Den der H1, det er den enkleste måten å velge med. Å bare bruke navnet på elementet. I tillegg så kan vi bruke noe som heter klasser. Vi kan bruke ID, og vi kan bruke attributter. At vi kan velge på attributter som det har. Det som vi skal fokusere oss på, eller prøve, det er klasse og ID. Og det holder i massevis. CSS kan være litt vanskelig å få til. Særlig denne arven nedover. Så hvilke, altså du setter en regel som gjelder på ett element, og så kommer det plutselig en regel fra et sted som ikke du skjønner, som overstyrer din regel. For at den var mer spesifikk. Den var mer nøyaktig i sin angivelse. Jeg skal gi noen eksempler etterpå. Men særlig når du holder på med Drupal, så kan det være kjempevanskelig. For der er det masse regler som kommer fra den malen som dere tilpasser. Og så skal du prøve å overstyre dem. Og det er ikke alltid så lett. Men vi skal prøve å se hva vi får til. Så boksmodellen, den skal vi ha. Layout. Det er rett og slett paddingen din og utenfor padding. Ja, men det kan vi ta når vi kommer på boksmodellen. Lister, fargebakgrunn. Nei, det er ikke noe spesielt her. Alt kan jeg vise med eksempler. Men noen gang så kan dere få lov til å klikke dere inn på det her hvis dere har lyst. Hva skal vi gjøre videre? Ja, det er sikkert mange som holder på med oppgave 3 fortsatt. Oppgave 4, som rett og slett handler om det jeg prater om i dag, den blir publisert i kveld. Jeg rakk ikke gjøre det nå. Men det er rett og slett å lage en HTML-side med HTML som er gyldig og med CSS. Ikke spesielt stort, men at jeg bare er litt streng da. Vi følger de her reglene, ikke sant, på at HTML-koden det skal inneholde meninger, mens det andre det skal være utseende, så vi skiller de to tingene fra hverandre. Så en måte å gjøre det på da, det er å bruke CSDesk eller JSFiddle, men det vi skal gjøre, det er rett og slett for at dere skal levere det her inn, så er det enklere for dere å begynne med det dokumentet her. Så hvis jeg nå er flink, heldig nå, så klarer jeg å kopiere det før det forsvinner bort. Det gjør jeg ikke, så da kan vi gjøre sånn. Og så tar vi Notepad++. Da tar vi en ny igjen, limer vi inn. Og så for å få litt hjelp fra Notepad++, så er det lurt å lagre det her som en fil som slutter på HTML. Hvis du ikke gjør det, så har du oppdaget opp at du kan gå på Language, og så er det en hel vanvittig lang liste med forskjellige programmeringsspråk som Notepad++ støtter. Så nå kunne jeg valgt HTML her, men nå skal jeg heller prøve å lagre det på skrivebordet eller en eller annen plass hvor dere lett finner det igjen. Desktop. Test. .html. Og da så du at den skiftet ikke språk automatisk. Skal vi prøve å lukke den for moroverskyld? Nå skal vi gå på skrivebordet. Her var det alt for mye. Ja, vi får gjøre sånn da i stedet for. Desktop. Der har vi den. Ja, den er ikke tilordnet noen program til den enda.
Da gjør vi det da. Always use. Sånn. Ja, bare for å vise dere at den merker det på filendelsen nå. Så nå hvis jeg nå skriver noe feil her, så ser dere at jeg fikk ikke den blå fargen som det var i sted. I hvert fall, det ser kanskje ikke så godt på prosjektøren, men opptaket så ser du det godt. Sånn. Så nå har vi et HTML-dokument. Hvis vi trenger visning av det, så tar vi den bare opp i nettleseren. Så da skal vi ta null ut den, sånn. Open. Oi, oi. Det var en fin skjenk, det. Test. Sånn. Så her står det sidetittelen, og så hvor er tittelen hen da? Ja, det er noen som har, jeg ser det på dere at dere har sett den, at tittelelementet, det havner der oppe. Aldri på nettsida. Så metadataene dine, de er ikke synlige bortsett fra der oppe. Så ofte da, så ville det i tillegg til tittelen, så ville det stått navnet på den bedriften som hadde den siden, eller whatever. Så hvis vi nå har lyst til å skrive noe her, så gjør vi bare det. Vi skal ha et par overskrifter. Ja. Og så skal jeg være snill og lage gyldig HTML. Sånn. Og så kan vi ta den her. Hva skjer? Spørsmålstegn. Hvis du avslutter med en P. Så hva blir den der? Blir den H1 eller blir den ikke vist? Altså hadde dette vært XML, som er et så annet som markeringsspråk, så ville det bare stoppa. Da ville den ha kommet dit, og så så den at dette var ugyldig, og så ville den ikke vist deg noe som helst. Du ville bare fått en feilmelding på skjermen. Det ser ut som at den tolker det som hva skjer, for hvis vi, altså som en overskrift, for hvis vi faktisk skriver riktig, så ser vi jo at en P er mye mindre. Eller hvis jeg kanskje... Ja, det er interessant. Hva skjer her da? Den ble fortsatt ble stor, den. Hvorfor det? Nei, altså, husk på noen... Det her, vi prøver liksom å skjønne hva gjør nettleseren. Da må vi gå tilbake og se. Den ser altså en H1 der. Men den avsluttes ikke noe sted. Så den tror at det er H1 hele veien, ikke sant? Mens jeg trodde at den kanskje ville velge å avslutte H1 der, når den fant den. Det gjorde den ikke. Sånn, der er det i orden. Det illustrerte kjempefint at prøv å skrive gyldig HTML, hvis ikke så aner du ikke hva som skjer. Det eneste du vet, det er at nettleseren vil vise noe. Og en liten periode på 2000-tallet så innførte vi noe som het XHTML, som var en strengere variant, hvor man skulle tvinge da, folk til å skrive gyldig HTML. Og da var nettleseren sånn at hvis den fant en sånn feil, så viste den ingenting. Ja, da får du ikke solgt mange produkter eller får mange besøkende hvis du har en nettside som ikke vises. Så de nettleserne som hadde det på en bitteliten stund, de ble utrolig upopulære. Så sånn er det ikke lenger. Den vil alltid vise et eller annet. Greit. Skal vi lage... Nå skal jeg skrive litt HTML, så tar vi litt sånn ting etterpå. Så skal vi se. Da vil vi lage en liste. En annen ting som dere skal legge merke til, det er at white space, eller bare mellomrom, det bryr ikke HTML seg om. Det blir slått sammen til... Så samme mange linjeskift jeg har her, så vil det bli slått sammen til én. Til ett mellomrom bare. Så for eksempel denne avsnittet her, hvis jeg gjør sånn, så vet dere at i Word så vil det sette ut, altså what you see is what you get. Hvis jeg går tilbake hit, så er det fortsatt bare ett mellomrom der. Så hvis dere faktisk vil ha luft imellom, så må dere enten gjøre det om til masse avsnitt da, nedover. Det er jo, det her er den stygge måten folk gjør det på. Skal vi se, skal vi ta en... Ja, hvis vi skal ha masse luft, skal vi ha mange da. Sånn kanskje. Fikk ikke så mye luft da heller, for at de var tomme. Hvis vi putter inn noe inni da, vil den velge å ta litt mer avstand da. Nei, ikke da heller. Det er veldig bra. Den kollapser det sammen. Det er white space alt sammen for den. Den prøver en ting til da.
sette inn en, nei, vi skal ikke, trenger ikke ha noe. Og Y og ikke gjelder. Den driver og hjelper meg nå da, for da at jeg skriver HTML, så tror den at jeg skal skrive mye rart. Ja, der fikk vi litt luft. Men det der, det så jo ikke spesielt lekkert ut. Nei, hvis du trenger de her whitespacene av en eller annen grunn, så bruker du det break-elementet. Ikke tomme avsnitt og sånne ting. Og grunnen til det er nettopp mening. Et tomt avsnitt, hva betyr det da? Det er bare tull. Har du et avsnitt, så har du et avsnitt. Så riktig løsning her er da å dynge på med break. Du kan gjerne ha med en sånn bak hvis du har lyst til det, men det er ikke så nøye. Så tar du så mange sånne vil, og da får du en blank linje for hver enkelt nedover. Men bare husk det da, at whitespace slår seg sammen. Det var en digresjon. Hva skulle vi? Vi skulle lage lister. Liste, ja. Da må vi starte en liste. Og så må vi slutte en liste. Og hva heter taggen for liste da? Altså du har H står for heading, ikke sant? Det er ikke så veldig vanskelig det her. H står for heading. Så L står for liste. Men så er det, du har to typer lister da. Du har nummerert liste og unummerert liste. Eller punktliste og nummerert liste, det heter i Word. Ja, det vet dere, har sett det, ikke sant? Så da må vi si fra hva vi har, så det er unordered list. Og så skal vi ta med oss en punktliste også, eller et nummerert liste, som da heter OL. Ordered list. Så da har vi lagd listene. Men hva består lister av? Jo, det består av punkter. Og på engelsk så er et punkt gjerne kalt item. Så da blir det list item eller li. Så, og det er jo, hvis man lurer på hvorfor skriver man ikke det langt ut, det er fordi at folk satt og skrev det her for hånd før, ikke sant? Så det å skrive ut list item hver eneste gang, og så start og slutt list item, det blir litt for vanskelig. Så jeg skal ha tre kulepunkter der, og der, og der. Og inni her så skal vi bare ha tull. Tull. På alle sammen. Og den åpenbare resultatet blir jo det her, at det første er en punktliste, og det neste er en nummerert liste. Det her var latterlig enkelt. Skal vi ta en tabell også, da, se om vi får til det? Det gjør vi jo selvfølgelig. Da går vi ned her. Den overskriften der blir en tabell. Ja. Få litt lenger opp. Ja. Skal vi se, hva starter vi med da? Det kunne vært en T, men det ble litt kort, så de kalte det for table. Og så må vi avslutte table. Greit. Og hva består en tabell av? Ja, kolonner eller rader, men som regel så fyller vi ut radene først. Ikke sant? Mm-hmm. Og da har vi begynt på korte ting igjen. TR, table row. Avslutte en table row. Og så kommer da den store feilen mot ML som har irritert meg i mange, mange år. På en sånn rad bortover, ikke sant? Så har du flere element. En for hver kolonne. Vi kan jo til og med tegne det, sier vi av tavla her. Vi har en rad bortover. Sånn ser tabellen vår ut. Og så har vi kolonner nedover. Så den første tingen på den første raden, jeg vet ikke hva vi skulle kalt det, men de har valgt å kalle det for celle da. Ikke sant? En rute kunne man også kalt det. Men det er en celle. Så hva har de kalt elementet for det? Det hadde jo vært veldig fint da hvis det var TC for table cell. Men det er det altså ikke, det er TD. Og det irriterer meg hver gang jeg prøver å vise det her til noen. At hvorfor har vi det? Og det har jeg med å innrømme at jeg har ikke sjekket. Om det er table, nei, data kanskje. Kanskje det er data. Åh, det gir litt mening. Så her må du ha en sånn for hver, og den kan vi kanskje ta på samme linje. Sånn.
Så hvis vi nå skal ha en tabell med tre kolonner bortover, så må du ha tre sånne. Og så skal vi ha en tabell med hvor mange rader skal vi ha? Det holder med to rader. Det tar jo så lang tid å skrive det her. Da kan vi skrive litt sånn her, ikke sant? Rad 1, celle 1, prikk, prikk, prikk. Gider ikke skrive så mye. Prikk, prikk, prikk. Celle 3. Rad 2, celle 2. Gider ikke skrive så mye. Gider heller ikke skrive så mye. Sånn. Ja. Legg merke til hvor lite lekkert det ser ut. Ok? Det ser jo helt forferdelig ut. Men det der, hvis dere ser på hvordan det er linet opp, så ser dere at de er akkurat på linje. Der også, ja. Sånn som det er i en tabell i Word. Men vi har ikke noe bord rundt den. Vi ville kanskje hatt litt luft. Vi ville kanskje hatt annenhver rad med lys og mørk bakgrunn, sånn som du kan sette opp i Word, altså alternerende farge, og sånne ting. Det er del av oppleggen, så det skal jeg ikke gjøre nå. Men det er sånn som vi kan styre. Så nå har vi altså lister, vi har tabeller, vi har paragrafer, vi har overskrifter. Hva mangler da? Er det noe som mangler? Jeg kommer til å gå litt over tida, men jeg gidder ikke ta pause. Vi holder på 10 minutter til, eller et kvarter. Hvis noen må gå, så er det greit. Ja, hva mangler da? Altså, greit, det ser stygt ut, det er svart og hvitt. Men seriøst, er det noe som mangler? Ingenting? Ja, det må vi ha tett på, men det tar vi på utseende. Men altså, her har jeg en nettside. Nå er jeg veldig fornøyd, den har jeg skapt selv. Den ser litt stygg ut, det skal vi fikse, det skal bli fint med rød farge og sånn. Men er det her alt vi trenger? Spør for lett, vet du. Vi mangler bilder. Gjør vi ikke det? Klart vi mangler bilder. Og det må jo være vanskelig. Skal vi sette inn et bilde, en eller annen plass, etter tabellen da. Skal vi se, der mangler den sånne, ja. Ja, bilde. For det første så pleier et bilde ikke stå for seg selv. Et bilde er del av et eller annet. Så husk det gjerne inni et avsnitt. Eller det kan være inni en div. Det er ikke så nøye. Det var bare en digresjon. Så dette bildet på engelsk, det heter image, men så ble det litt for langt å skrive. Og im, det ble litt, så da ble det img. Og det er et tomt element, betyr at du har ikke noen sluttagg. Og image, hva er det? Jo, det er jo bare en fil. Et annet bilde, skal jeg se om vi har et bilde på skrivebordet. Jo, her har vi gjort to bilder, logo og jpeg. Logo og jpeg er veldig bra. Så hvordan refererer du til bildet? Jo, med src for source. Source, og så er det stien til bildet. Og da er den stien enten relativ fra der du står, eller så kan du gi en referanse til et bilde som ligger på nett. Så hvis vi hadde Imolde logo for å ta noe som vi kjenner til, skal vi klikke på. Skal vi se det bildet der også? View image. Hvis vi tar det bildet der, kopierer URL-en, så limer vi den inn der, så har vi allerede fått et bilde på siden vår. Skal vi ta bort den, den. Yes! Ok, nå har vi lånt et bilde fra noen andre. Altså, vårt dokument lenker til et bilde som ligger på nettet. Det er ikke snilt. Nope. Nei. Ja. Så vi driver ikke å stjæle bilder, så vi må ta noe vi har selv. Så da må vi altså endre det her til noe som er lokalt. Og det gjør du altså rett og slett ved å ta bort HTTP, og så skriver du stien. Men når du da skal flytte det her dokumentet på nettet, så må du ikke begynne å skrive C, kolon, og så videre. Du må gi stien fra der du er. Så nå er jeg så heldig at dokumentet mitt ligger bare i samme mappe, så jeg kan bare skrive logo PNG, og kommer logoen opp. Hvis du synes at den der var for liten eller for stor, så styrer du det med CSS. Okay? Du styrer ikke den i HTML-koden din.
Du kunne gjort det. Nå skal jeg vise dere noe som dere må glemme med en gang. Du kan for eksempel skrive vidde, altså bredden da, 200 piksel. Piksel er px, og så ser du at det bildet var alt for lite oppløsning til å få så stort. Men i mye HTML-kode så vil dere altså se det her, at folk skriver inn bredden rett inn sånn, og det er fy. Men dere skjønner hva det betyr. Men vi skal fikse det der etterpå med stilark. Da har vi bilder. Er det noe mer vi trenger på hjemmesiden? Ja, vi trenger jo lenke til andre sider, hvis ikke så. Det er jo hypertekst det her, så vi må jo lage en lenke til et eller annet. Og da kan du lenke til dine egne sider, ikke sant, på samme plass, eller du kan lenke ut i verden. Så det står for A, for anchor, og der har de begynt å lønne seg med bare A. Og så i stedet for source, så er det href, for hyperreferanse. Ja, veldig bra. Og så er det titelen på, eller lenketeksten. Og da, det blir Dagbladet igjen, altså, beklager. Det verste er at jeg har sluttet å lese det, for at det ser ut som et ukeblad. Og så er det, du kan finne adressen, eller du kan bare skrive det inn, db.no. Og da har vi en lenke. Jeg lurer på om vi skal ta et skiftet, bare avslutte det avsnittet der, for moro skyld. Og så den ned dit. Sånn. Og der har vi en lenke. Veldig bra. Ja. Greit. Nå er det på tide å få det her til å se litt bedre ut. Er det ikke det? Det vi ikke har tatt med da, vi har ikke tatt med hvordan du setter inn en film, eller lyd, eller hvordan du setter inn en såkalt iframe. En iframe kan du bruke for å ta en annen nettside og vise inn i ditt nettsted. Så senere i kurset skal vi for eksempel lime inn film fra YouTube, og så videre. Da kommer vi til å lære om det, men den koden pleier du å kopiere du alltid. Det er sikkert noen som har sett det, at du kan få den såkalte embed-koden. Men det som vi har vært igjennom nå, det bør vi klare å skrive. Så vi skal begynne med noe enkelt med å prøve å få det her på en måte. Det er litt stygt når det er helt borte, så er det ikke det? Det er altså masse plass her borte. Dere vet jo at de moderne nettsider, de ligger typisk midt på siden. Så da skal vi prøve å få til det. Og det som jeg skriver nå, nå kommer jeg til å skrive CSS i hodet på dokumentet. Altså CSS er metadata, det forteller hvordan det ser ut. Men vanligvis vil CSS-koden ligge i sin egen fil, og så lenker du til filen. Men nå skal vi skrive det inn. Style. Style. Jeg tror vi kan ta med en typo, ja. Og det er tekst. CSS, og så er det bare å begynne da. Hvis vi sier body, hele greia. Margin, nei, skal vi se den først da. Nei, vi kan nøye oss med margin. Vi prøver left. For moro skyld kan vi hive på 200 piksler. Det var veldig, veldig fint med en gang. Det er ikke sånn de gjør det da, by the way. Vanligvis så setter de en div rundt hele greia, og så sier de at den diven skal være 500 piksler brei, og så sier de at den diven skal sentreres. For det ulempe med å si at den skal være 200 piksler inn, det er jo at har du en enda større skjerm, så blir det fortsatt langt der borte. Har du en liten skjerm på en mobil, så skubber du hele siden din. Nei, 200 piksler går fint på mobil, og da for så vidt. Men det her er en løsning. Skal vi ha litt farge, og så skal vi huske på boksmodellen, og litt forskjellig. Så H2. Hvilken farge skal være der da? Color. Og det er jo favoritten, cyan. Font size. Du ser at her Notepad driver og foreslår for oss ting vi kan skrive. Font Family lar deg velge familien, om du skal ha Times eller Arial eller whatever. Nå sier vi Size. 28 piksler. Så kan vi se hvordan det ser ut.
Se så fint det ble med en gang. Da fikk vi cyanfargen, den min favoritt. Den nesten uleselig på hvit bakgrunn. Og 28 piksler. Og vi ser jo det at den nå begynner å nærme seg, H1 i størrelse. Så nå kommer da, hvis vi har lyst til å se på hva de her forskjellige har som standard, nei, vi må ta bort cyan, det er umulig å se for dere. Da blir det rød da, mye mer tradisjonelt. Sånn. Så trikset altså F12. Nå trykker jeg på F12. Da kommer det der opp. Det er utviklerverktøyet i Chrome. Du har det i Firefox, og du har det i Internet Explorer også, hvis du har en moderne utgave. Den lar deg se på HTML-koden din. Du ser den er der. Men den har noe mye artigere som lar deg lett inspisere hvert enkelt element. Så nå skal jeg scrolle litt nedover her til den der lista vår. Hvis jeg klikker på den pila der, så kan jeg gå opp dit. Så kan jeg klikke på den. Så får jeg opp CSS-koden her. Så det her er det jeg la inn, ikke sant? Farge rød, font-size 28 piksler. Her står det hvilken fil hvor det er definert. Jo, det er i test.html på linje 8, står det vel. Og her er User Agent Style Sheet, som var det jeg snakket om som nettleseren har som standard. Og du ser at det som er streket over her, det er overstyrt av min. Ok? Så det her var standarden i nettleseren. Og så kom jeg med min her og sa at font-sizen, herregud, den skal ikke være 1,6 EM, den skal være 28 piksler. Så det så. Og her kan, hvis du har lyst nå, så kan du nå drive og styre på. Og her nede kommer boksmodellen. Skal vi se. Den er litt artig. Så boksmodellen sier meg at den første boksen, det er indre, den er så mange piksler. Og utenpå der så kommer det padding. Og utenpå der så kommer det board. Og så kommer det marg. Altså luft over og under. Så det som er essensen her, det er altså at den boksmodellen, den har en størrelse på selve boksen. Så kommer padding, så kommer kanten rundt, og så kommer margen. Så vi skal se at det der kan bli artig. Vi skal lage en boks. Vi skal lage en boks nå. Kan vi gjøre det? Jo, her. En div. Vi kan bruke class. Vi skal ta to div-er. For å vise det med den kan vi kalle ingenting inni der. Ingenting. Og så class, og så skal vi gi en box M for å si at den der skal være box model. Div. Ja. Vi kan godt gjøre sånn. Skal det stå ingenting inni den nå? Ja. De der to skal vi se. Sånn, der har vi to sånne. Så skal vi trykke F12 igjen. Og vi ser at de to divene, de gjør ingenting, de bare lager den boksen, og så står ordet der. Hvis vi går bort på dem, så ser vi at nei, den har ingenting stil, og diven, jeg har ikke sagt noe om den, og i user agent stil så sier den bare for at en div den skal vises som en blokk. Det er uansett standarden for den. Så det første vi skal gjøre nå, nå skal vi vise litt av det her med cascading eller arv da. Det første vi skal si er at bakgrunnen for den der. Så alle div-er, absolutt alle. Background color. Nå vet vi at cyan er helt forferdelig, så vi prøver light gray da. Det finnes vel, tror jeg. Ok. Og den avslører med en gang at boksen starter der borte, og så går den helt bort, selv om bare ordet er veldig kort. Greit. Og det er forholdet for den. Og så kommer det her med, hvis jeg nå har lyst til at den nederste der skal ha gul bakgrunn da. Hvordan får jeg til det? Så den første her, hvor du bare sier div, den gjelder for alle div-er. Og da er det fine med at hvis du hiver på den attributet class og gir den et navn, så kan du bruke det i regelen din for å spesifisere at det gjelder bare for alle de som har samme modell. Unnskyld, samme klasse. Så alle divene hvor det står class eller like box model, de skal ha nå background color yellow. Og da ser du at den skifter. Så du kan bruke class for å gjøre et unntak fra standardregelen.
Og hvis du skal ha et unntak som gjelder for bare en eneste en, så kan du bruke ID. Så vi må vise det også da, så da må vi hive inn en til. Skal vi se. Sånn. Det er ingenting. Ja, vi kan godt ta den inni der. Sånn som det der. Og hvis jeg nå har lyst til å ha en som har rød bakgrunn, så kan jeg jo ikke bruke class boxmodel. Jeg kunne laget en ny klasse, ikke sant? Jeg skal komme på et dårlig klassenavn nå. Boxmodel red. Men hvis jeg vet at det er bare én eneste en det gjelder for, så er det bedre å bruke ID. Og alle de class og ID, det kan brukes på hva slags helst element, ikke bare på div selvfølgelig. Så nå har ikke jeg sagt noe om hvordan den skal se ut. Så foreløpig så ser det sånn ut. Men jeg vil altså at den tredje var det vel, skal bli rød. Så da må jeg ha en egen regel for den. Og vi har brukt opp punktum, så da blir skilletegnet her firkantast. Og så ID-en. Så er jeg lat, vi kopierer litt. Og den skulle vi da ha som red. Og da får vi sånn. Ok, dette er et viktig konsept, så hvis dere ikke skjønte det, så må dere sette dere ned og tenke på det videre. Men du har altså en regel som gjelder for alle diver. Du har en som gjelder for alle de som har den klassen boxm. Og så har du en som gjelder for den eneste diven, og det er bare en som har lov til å ha den ID-en, som er boxModelRed. Nå er jeg snart ferdig, altså. Det navnet der, boxModel_red, er immer dårlig. Så nå skal dere lære dere et triks til, at du gir ikke ID-er som forteller hvordan det ser ut, men hvilken funksjon det har. Så det der er en warning box. Så jeg kaller den warn. Så bruker jeg den nede her, warn. For da sier ID-en at dette er en advarselbox. Og akkurat nå så vil jeg at den skal være rød, men kanskje det kommer en eller annen user design dude som sier at herregud, rød er helt ut for fargeblinde. Den skal faktisk være cyan allikevel. Og da endrer jeg bare der, men det står ikke at boksen heter box M rød, for den er den jo ikke lenger. Det står warn. Så slipper du å prøve å unngå at du kobler egenskapene til navnet, forteller hva den gjør. Så det er en advarselboks. Ok, da skal vi prøve med det boksmodell-greiene. Så skal vi sette bredden da. På den der, til 100 piksler. Height, til 100 piksler. Og det tror jeg vi skal duplisere på alle sammen. Vi skal faktisk ha det der oppe. Sånn, ja. Det er greit. Skal vi se hvordan det ser ut da. Fint, ikke sant? Legg merke til at den sprer seg ikke ut lenger. Og alle sammen ser sånn ut. Og så skal vi begynne å skru litt, og jeg tror vi skrur på den her. Så sier vi padding. Og nå sier jeg padding hele veien, ikke sant? Dere så vi... Kan du våkne igjen nå? Du har fem alternativ. Padding som bestemmer at alle skal være like stor på alle kanter av en, eller så kan du gi hver enkelt kant. Men vi tar alle sammen. 10 piksler på den. Ser dere at den der ble større, og paddingen ligger på innsiden. Ja, dere ser ikke. Men opptaket ser vi. Nå har vi holdt på da en time og pratet, og da slår den seg av. Det synes jeg er dårlig. Dere skal få lov til å se dere også. Det har jeg ikke vært borte før. Det er jo to timers forelesning som er vanlig da, ikke én. Så vi venter til prosjektøren kommer på før vi går videre. Og jeg er klar over at dette kommer med på opptaket, så det blir veldig fint. Pausemusikk. Gud, det var tregt. Like før jeg snur skjermen og viser det til dere. Ja, dere vil fortåle at
Skal vi gjøre det for å se opptak i stedet for. Vi kan også legge på da en marg utenpå der igjen. Og da skriver du bare margin. Og der kommer den vel snart nå, og da får dere et... Åh, flott! Det kom akkurat i tide. Nå kommer det frem på lerretet her for oss igjen. Så dere ser at paddingen, den var på innsida av boksen og fikk den gule fargen, ikke sant? Margen var på utsida, som ga 10 piksler luft til elementet over og under. Og det siste som mangler nå, det at vi hiver inn en border. Ja, vi kan ta på slutten. Border. Og den kan du fortelle om mye rart om, at den skal være i rød, og den skal være dashed og alt mulig. Men vi skal bare si tykkelse akkurat nå. Det holder med å si 5 piksler. Ok, kanskje jeg må skrive solid. Nei, skal vi se. Red, solid, 5 pixels. Hvis det blir bedre da. Sånn ja. Og nå har dere lært altså at boksmodellen, det er at den indre området, det har en gitt størrelse. Og når du legger på en padding, så beholder den egenskapene til den indre størrelsen, men det kommer utenpå. Så kommer borden, og så kommer da til slutt margin. Det som er så fint da, det er at du utvikler verktøyet, så er det her veldig synlig. Så hvis jeg nå tar pila mi her nå oppe, så klikker jeg på om jeg finner riktig boks forresten. Ta den der. Hvis jeg klikker på den, så ser dere her nede at ok, den var 100, det var den innerste. Og så kommer paddingen, så kommer borden, og så kommer margin. Og når jeg gjør det her, så ser dere at den også highlighter der oppe i vinduet. Og hvorfor er vi så opptatt av den boksmodellen? Jo, fordi at, hva var det jeg skrev? Jo, jeg skrev jo her at den diven skulle være 100 piksler høy og 100 piksler brei. Men så etterpå så sa jeg at på en del av de så ville jeg ha padding og margin og border. Og den der diven der, hele den, den er jo ikke 100 piksler brei lenger. Den er 100 pluss 10 pluss 5 pluss 15, og så er det eller 10 på hver side. Så nå ser vi at den har litt trangt for den, så den har ikke klart å si 5 da, men 10, 15, 25, og så 100 der, og så 25 på andre siden. Så den boksen er faktisk 150 brei og 150 høy. Så moralen er i alle fall at den vidden og høyden som dere gir her, den blir påvirket av padding og margin. Og hvis dere ikke husker på det når dere designer en layout, så får dere ikke til å stemme. Klassisk eksempel er hvor du har to bokser ved siden av hverandre som er 50% i bredde. Dere vet at 50 pluss 50% er 100, altså begge boksene burde passe ved siden av hverandre. Men hver gang du gjør det, så detter boksen ned, for det er ikke plass. Og det er fordi at da er det enten padding, border eller margin som er der i tillegg. Så det er et triks. Så nå har vi altså tatt ID, og vi har tatt klasse, vi har tatt boksmodell, vi har tatt litt forskjellige farger, og sånn fungerer det. Og sånn holder du på. Og dere trenger ikke noe mer enn det som vi har gjort nå for å slå dere løs. Men den vanskelige biten er på en måte å vite hva som overstyrer alt her. Men det eksempelet vi hadde nå, så for å gjøre det helt tydelig, og det er det aller siste jeg gjør. For moros skyld nå, så skal jeg si at den der vi hadde med ID, den skal også få klasse. Ok, så den har, de to der har samme klasse, ikke sant? Box M, men den har ID Box M Warning. Nå skal vi prøve å finne hvilken bakgrunnsfarge har den. Da må vi først se at alle diver, de har bakgrunnsfarge lysgrå. Diver med klasse Box M, de har bakgrunnsfarge yellow. De her warningboksen har bakgrunnsfarge rød. Ja, hvilken gjelder da for den her nede som vi hadde? For det er jo en vanlig div, og det er en klasse og en ID. Så hvilken farge får den der? Får den lysgrå? Nei, det vet vi at den ikke får, for klassen overstyrer det. Men får den da den gule, eller får den den rød? Nei, den får den her, skal vi se, sånn. Den får den rød. Fordi at ID er mer spesifikt enn klasse. Og det er de reglene der som er vanskelig å skjønne. Det betyr også en annen ting som vi kan gjøre. Det er at i reglene våre så kan vi si at vi kan ta flere elementer som er nøstet inn i hverandre. Så
en H1 som inne I den diven der, skal ha andre egenskaper. Så da har du altså rekkefølgen på hvordan de kommer etter hverandre, som også en måte å være mer spesifikk. Så du kan være mer spesifikk ved å bruke ID, eller du kan være mer spesifikk ved å oppgi mer av stien. Så det betyr altså, for moros skyld, så skal jeg ta med det eksempelet der da. Så vi har H2, bare, H2 color red. Hvis vi nå sier at en H2, unnskyld, en H2 som inne I en div, den skal være yellow, nei, uff, green. Og font-sizen skal vi beholde andre. Så altså en H2 som inne I en div, så her har vi en H2. Hvis den står sånn, skal vi scrolle litt ned, så ser vi her at vi har, den fortsatt rød, ikke sant? Begge to, liste og liste. Hvis vi sier bare hiver en div rundt, vi kan hive diver rundt alt mulig bare for å lage en boks. Det rett og slett for å gruppere sammen. Det plutselig grønn, fordi at det var en H2 som stod inne I en div, som altså den regelen her oppe. Den. Så det immer mye kult I CSS, men det også litt vanskelig. Og nå jeg gått langt over tida, så takk for at dere var tålmodige. Så tar vi og lagrer det her nå før jeg går tom for strøm.